planer om bolig eller hytte? Slik hjelper Agraff dere. Alt starter med drømmene. Hvordan nettopp dere vil bo. Søndagsfrokosten. Hjemmekontoret. Bastu. Et magisk barnerom. Hvordan er tomta? Utsikt. Solforhold. Terreng og nabolag. Gode valg for hvordan huset plasseres bestemmer mye. Bygg bedre, ikke større. Et effektivt og lurt planlagt hus der detaljene faller på plass. Vi sparer areal, og dere har budsjett til nydelige rom. Vi kan også ta oss av kontakten med kommunen og byggmester. Med Agraff på laget følger vi opp byggeplassen så huset faktisk blir slik vi planla det sammen.